Det finnes et savn mange av oss går og bærer på I vår tid. Savn av å høre til et sted. Til noe som større enn oss selv. For meg handler Roseslottet dypest sett nettopp om en slik tilhørighet. Men tilhørighet til hva da? Bak hele samfunnet vårt ligger det et sett av verdier. Verdier som tuftet på troen på mennesket, og mennesket som en positiv kraft. Og I det ligger troen på rettferdighet, likevekt, lytting, medfølelse og til syvende og sist kjærlighet. Når man går på den store spiralen, tidens frosne elv, det som om man blir fanget av krefter som større enn en selv. Man blir slynget og sentrifugert inn mot et sentrum som en hvit, godartet stjerne, og som kanskje til syvende og sist drar oss inn mot senteret I oss selv. Samtidig veien opplyst nedifra, slik at man følelsen av å gå på en lysende melkevei. Når man legger en geometrisk form, som denne spiralen over et naturlig landskap, blir den til noe annet enn en ren tanke. Spiralformen blir forvrengt og forstyrret. Den blir ført inn I naturen og det konkrete, tillingen og knausene fra skrivebordet. Den blir organisk ujevn. Den får sine opp- og nedturer, akkurat som livet. Og slik forholder det seg med menneskets ideer også. Ideer og ideologier har en ren og vakker form på papiret. Men når man prøver de ut på et landskap, så endrer ideene karakter. De blir tøyelige, ujevne, og de går opp og ned. De blir som livet. Og det kun I dette øyeblikket vi får lyst til å lytte til dem. Ingen idé kan tas I bruk, for den først har brynet seg på naturen. Denne meditasjonen som jeg pleier å praktisere når jeg går her på Roseslottet, gjør at jeg opplever noe som større enn meg selv, og som forener meg med menneskeheten. Jeg kommer også I kontakt med de som har vært før oss, og som vi takker vår eksistens for. Kunst et vindu inn I et sakralt rom, men det et rom som universelt. Et rom som knyttet mot mennesket selv, og mot universelle former og prinsipper. Det blir en type vandring I et tankelandskap som ikke kulturelt betinget, ikke diskriminerende, ikke knyttet til etnisitet eller religion. Et landskap som skaper øyeblikkelig tilknytning mellom alle. For ingen av oss vandrer noensinne alene. Musikk også et slikt type rom. Musikk et universalspråk som vi ikke helt forstår. Vi vet ikke hva musikk bortsett fra at mennesker kan snakke med hverandre gjennom musikk, og forstå hverandre. Det nettopp dette Roseslottets scene handler om. Den handler om at alle har en stemme, og at alle har rett til å synge, og til å opptre for hverandre. For tilsammen det dette koret som utgjør menneskeheten, og tilsammen det dette koret som reiser gjennom det ukjente universet på sin vei mot stjernene.